slags bil har du? Nissan Sunny. Jeg synes den rosa. Ja, jeg deler bil med Karola. Hvor mange ganger har du vært på bilkross før da? Det har vært kort år bortimot i hvert fall, og noen ganger flere ganger i året. Hvor mange ganger har du vært på bilkross før da? En gang. En gang? Det er like spennende nå, eller? Ja. Hva synes du da? Det er bra. Det er bra? Du virker motivert? Er du engasjert? Ja. Hvem representerer du da? Hvem jeg representerer da? Nei, det er meg selv. Team Henrik, motherfucker!